Energi, det er alt, på en måte. Energi er det som får ting til å skje. Det vi er i gang med her på Solbakken skole, er at vi har gjennomført energiutfordringen. Det er et digitalt læringsverktøy fra Enova, der de både må jobbe litt i grupper, de kan jobbe individuelt, og de jobber mye digitalt. Og det at de kan jobbe utforskende på hvert eneste oppdrag, det er noe som de har satt veldig stor pris på. Energiutfordringer, det er et webbasert undervisningsverktøy for barn i mellomtrinnet, der de skal lære om energi, klima, hvordan man bruker energi, hvilken kilde man skal bruke, hva klimaendring er, og hva som er koblingen mellom energibruk og klimaendring. Alt har energi. Alt trenger energi. Mesteparten av energi kommer fra sola. Ikke bare lærer elevene mye av det her, men det fester seg veldig godt. Så når vi tar den siste testen i verktøyet, så får elevene veldig høy skår. Og det tror jeg er at verktøyet skaper masse engasjement. Og det engasjement, det fører til læring. Jeg har lært hva egentlig energi er. Om forskjellige energikilder, men som er fornybar og ikke fornybar. Global oppvarming, kjedereaksjon. Og så har jeg lært mye nyttig som vi kommer til å få bruk for i fremtiden.